Følelseslivet vårt det uhyre komplekst, og samtidig så det ganske enkelt og universelt. Vi har alle de samme følelsene, og det det som gjør at vi også kan forstå hverandre. Jeg kan for eksempel forestille meg hvordan du har det, fordi jeg selv har opplevd smerte. Og jeg kan ane hvordan du har det når du for eksempel ikke føler deg god nok, eller føler deg ensom, selv om vi ikke har hatt den samme historien og hatt de samme opplevelsene, og du kan ane hvordan jeg har det når jeg har det vanskelig. Følelsene våre de livsviktige. Følelsene våre de sørger for at vi unngår fare, at vi en del av flokken, og at vi forblir tilknyttet til våre nærmeste. Sånn at følelsene våre de sørger for at vi overlever. Følelser de fargelegger opplevelsene våre, og følelser de gir oss informasjon sånn at vi vet hva vi liker og hva vi ikke liker, og gjør at vi klarer å ta valg, sånn at følelsene med og hjelper oss og gir mening i livet vårt. For enkelhets skyld så kan vi si at de viktigste grunnfølelsene våre det glede, det overraskelse eller interesse, sinne, skam, tristhet og redsel. Noen ganger så følelsene våre preget av gamle og ubearbeidede erfaringer. De hører på en måte fortiden til, og de gir oss ikke så veldig god informasjon om det som vi trenger nå i dag. Andre ganger så det sånn at vi beskytter oss mot det vi egentlig føler, og at vi viser en annen type følelse enn den vi egentlig kjenner på innsiden. For eksempel så kan det være sånn at hvis du treffer en person som oppfører seg veldig sint, og ikke lar deg avvise med en gang, så kan det være at du legger merke til å finne ut av at den personen egentlig lei seg. Kanskje var det sånn at det var for ubehagelig og for vondt å forholde seg til det triste, og så kom liksom det sinnet og la seg opp og beskytte på en måte litt mot tristheten. Og på den måten så beskytter vi oss alle sammen, og alle følelser kan fungere som en beskyttelse mot det vi egentlig føler. Det å vise følelser til andre, det sårbart. Og veldig ofte så det sånn at vi trenger å beskytte oss. Fordi vi kan jo risikere å bli avvist, såret eller latterliggjort for eksempel når vi deler det som sårt. Sånn at det utrolig viktig at vi trygg på folk før vi viser den innerste sårbarheten vår. Hvordan vi forholder oss til våre egne følelser, det henger sammen med hva erfaringer vi har gjort oss i forhold til vårt eget følelsesliv. Og det har blant annet med oppvekstmiljøet vi har vokst opp i, foreldrene våre sin emosjonelle stil og ulike erfaringer vi har gjort oss underveis. Og det sånn at hvis vi har opplevd at det har vært noen følelser som på en måte har vært forbudt eller som har blitt slått ned på, som ikke har blitt akseptert, så kan de følelsene være spesielt vanskelig å forholde seg til. Og når det sånn at det er noen følelser som vi driver og unngår ofte, så kan det også bli vanskelig å få tak i og kjenne på hvordan vi egentlig har det. Og da blir det vanskelig å vite hva vi også trenger sånn emosjonelt sett fra oss selv og andre. Så det gjelder å lytte til følelsene sine, ikke unngå de og være nysgjerrig på hva det de forteller oss. Og det kan være lurt å stille seg spørsmål som, hva er det egentlig jeg kjenner på nå? Prøv å sette noen ord på det. Hva trenger jeg nå? Og hva det som gjør at jeg føler det jeg føler? Er dette følelser som kommer fra gamle, ubearbeidede steder? Eller det nye, friske følelser som hører hjemme i situasjonen her og nå? Eller det sånn at nå beskytter jeg meg og viser egentlig noe annet enn det jeg egentlig kjenner på? Ubehagelige følelser, de kommer og går. Og hvis vi unngår å bruke for masse krefter på å holde de vekke, så vil vi kjenne på mer overskudd, og vi vil føle oss mer tilfredse. Hvis det sånn at vi blir overveldet av følelsene våre over tid, og det blir sånn at vi ikke fungerer godt i dagliglivet, så kan det være viktig og nødvendig å oppsøke profesjonell hjelp.